Adrian og Mathias bare jeg har ferie, så Mathias kan ikke være. Men jeg skal gå ned en stor sklie. Ok. Nå går jeg ned. Åh, det er så høyt for meg. Det er så høyt. Ok, da skal vi... Åh! Nå viser vi høyt her, Adrian. Se hvor høyt det er. Hadde du stått her og gått ut ned, så hadde vi denne høyt. Åh, det ser ikke så høyt ut. Men når jeg filmet derfra, var det veldig høyt. Ha litt skoene, dere. Ha det.